Some time has passed since our first encounter, but the entity still endures. My orders is to ensure that the thing is contained. I must prevent an outbreak at all cost, even if it means our lives. Oh yeah. Hold fire! Hold fire. Fire at will. Let's move out! Så hva planen her nå? Å da, M4, nice! Her kan du... Her kan du... gear opp litt, og så skal vi snakke med han der. This thing doesn't want to show itself, it wants to hide inside an imitation. It'll fight if it has to. But it's vulnerable out in the open. If it takes us over... then it has no more enemies. Nobody left to kill it. And then it's one. Get to that chopper! We're in contact with Stalker 2, Ranger Recon Platoon north of MSI. Good last 3T9 in the area. Any 2-16 clicks north of MSI 9 to Memory 2-5-7-7-9-8. I'll copy over. Look, we need to prosecute any other targets of opportunity in that group square. Hallo, team leader. Rally up. Vi ser hva vi skal gjøre da. Vi skal ha 3 laptops, en file, en notepad, en ID og en transmission device. Are you with us, Ben? Yeah, I'm... Due to the heavy snowstorm, there is only 2 of us left now, me and Connor. The Huskies were infected with an alien organism capable of assimilating its host perfectly. We're all going to die, but we can't let this thing survive. The fate of humanity depends on it. Hørte dere det, gutta? The fate of humanity depends on it. Oh my god! Gutta tar oss og ser på denne jævlen her. De svære tema. That's some fucked up shit, yo. Jeg har fått et par ekstra tenner, han der. Et par ekstra? Det er jo underlivet. Skal ikke fått suge meg i hvert fall? Jeg tror ikke winneren inne, det er. Vi fortsetter bort her, Bu. Ja. På høyre huset. Det er noen min her. Ganske overvis. Hva med her ligger den skjellet igjen av en løving? Her ligger den døvingen. Ganske betydelig blodspor. ID card. It is Connor. Men hvis det er Connor, så er det jo bare en igjen, for det...
corner of our energy system. Hva faen er det som har skjedd med han der? Nei, jeg vet ikke, men han er i hvert fall godt plantet inn i. Ja, vil det noe intel? Vi er et tight crew, vi er at Palma Station. 2 weeks left before retirement, close to seeing my family again, but now we're stranded with a monster that wants our world. The captain has gone totally insane and Connor is in charge now. Connor believes a blood test can determine who's the thing. We're all very tired and scared. Løs i hagen min, så skyter jeg den. Jeg føler ikke at vi har mye nytte av en explosive expert noise. Ja, man bare tror det. Se på det stedet som fikser seg her, stoler og bord og kjøleskap med mat i og soveposer, de har jo virkelig gjort det klart her. Monsters in the darkness, I will not allow this thing to assimilate me. I'd rather take my own life. Jeg kler det oppe. Jeg går opp toppa og sjekker. Here it is. God, that sound. Turn it off! Turn it off! Tuck. Alright. Let's get the fuck out of here. Slip the ball? Chopper. More choppers. One's still alive. The person down there. Ah, you there, right? Yeah, that's there. Burn it. What the mission is here? A friendly chopper, da? Yeah. Jeg tar også å gå ned på dem, og så Tenmann, du tar også dekken. Ja.
helicopter pilot. Check if it, check him. Are you alright, man? Hey man, I'm gonna give you a little treat. I'm gonna treat you. I'm gonna treat you real good. Hey dude. What is there else? Where's the cargo? Okay, this is the cargo. Let's pick it up then. Ja, hvis ikke det tar oss opp for zombien til å komme til oss, så vet ikke jeg. Kom her, helikopter, henter oss! Ok, rygg mot rygg, gutta. Rygg mot rygg. Hold på siden nå. Oh yeah, multiple warnings. Left side, left side! Oh, what the fuck? En dude som spawner rett på meg. De gutta gir beskjed når de må reloade. So one of our comrades had been bitten by the monster. I knew I had to put him down. There was no turning back. I had to stop the spread of the entity. Det er en bakter, du har den på ryggen, jeg kan ikke skyte. Godt jobba gutta, godt jobba. Jeg tar pop viral pills da, fordi ellers så kommer viruset til å spre seg. Viral pills? Etter viral pills blir slått av zombiene, så hvis du ikke gjør det, så blir du drept etter hvert. Ja, for de kommer til å redde livet ditt. Even dårlig. Har du ingen? Nei, jeg tror ikke jeg har noen av dem. Har du kastet den litt? Nei, jeg har ikke kastet noen. Her, ta den. Ble du hittet? Nei, vi kan ikke bli hittet, for blir vi hittet, så sprer smitten seg. Blinker skjermen din rød? Nei. Hoster du? Nei. Shopping coming. Popping smoke. Host. Jump, ikke takt.
ta så treat det där lite rasjon. Der var det noe som knuste noe og stakk av i hvert fall. Jeg tørker meg litt, jeg gutta. Ja, jeg dreit meg der, og jeg var flere som bæsja. Ja, guilty. Sjekker den bitte lille bygningen først, eller? Det kan være du har snakket spetsen, altså, folk da. Ja, klart. Andre kunder til de som spiser den kantina her, gutta. Her er det flere pills. Pills? Lønneboksen. Det er flere nades, ja. Jeg skal se om jeg får noen vantage point her. So what you did there? Going in? There. Oh, se på de gutta her. Er det Nordbøg her? Ser ut som det her. Norske flagg. Helt kult bilde. Helt til det kommer til takler ut av trynet på han. Stinket med oss? Nei. Du må poppe den i heden. Det blodtestingen. Ja, hva det blodtestingen sine? Fy faen. Do you bleed? Det sikkert det du gjør. Are you human? Are you human? Det skal jeg bruke på days neste gang. I'm just gonna test your blood, buddy. Good. Eyes and ears, boys. Nei, men. Da går vi inkognito fra nå, eller? Hva? Hva var det? Hva skjedde nå? Det var noe mystisk. Hørte du det? Ja, jeg hørte det. Åh, bak oss. Dobbel. Oi, de spawner. Venstre. 60. Jeg har høyre siden vår, gutta. Det kommer en hopper! Contact! Han er! Fuck meg! Han er min! Takk! Jeg gir ikke det. Fuck meg, hopper! In the air! Motherfuck! Han hopper bare rett inn! Reload. Reload it. Be gone, fool. Jumper fra venstre også. Into hell's heart, I step at thee. Ja,
faen der nede. Hører noe crouching oppå fjellet her. Et sånt helvete oppå her. Hører du det? Ja, jeg hører. Nå er det lett å brekke seg her. Ja, jeg ser den ikke. Bare meg, eller? Der er den der. Nei, nei, nei. Hvor? Tramper. Aaaaaaah! Jeg løper bare i sirkel, jeg ser den jo ikke. Åh! Zombies! Høyre! Shit. Venstre! Jeg ser det, jeg ser det. Ja, venstre. Fuck mye, ass. Her er det jo fitt. Oi, oi, oi. Det var litt for nært, de startet å spise på meg. Pass løp mot den duden. Come on, boys. Nei, det var ikke meningen. Jeg snublet. Jeg løper gutta, jeg dekker bak. Fuck, der bak oss, faen meg traff meg. Nei, jeg skal ta oss og sjekke ut det skåpet. Helikopter. Det er en UFO. Det er ikke noe helikopter, mann. Der har vi en patrol. Er de friendly, eller? Nei, spesten av så er det fiender. Spesten av skam. Oi, der kommer en gruppe til rett frem for oss. Nærmere her. 1, 2. 3. Oi, kom mot deg. 4. 100 meters front. Rifleman, 100 meters front. Nei, Tenmann får du tatt ut, eller? Tar du de bakerste, Tenmann? Contact, put mobile. Du stopper bare noen der, hvor? Contact. Nice. Tenmann, får du slutte å drepe alle sammen? Jeg prøver å komme meg i posisjon, og så tar du... Så er det ingen der. Jeg tror det er en bak det neste teltet der. Ja, det kan være. Ok, moving in.
på høyre. Klart inn teltet. Ja, han er død bak teltet. Død? Død. Stack up on the first house. Gikk inn døra. Klar? Jeg klar. Go. Klar til høyre. Klar til venstre. Klar til venstre. Og som alltid, der er Tenmann allerede. Ja, det eneste som var der var en AK. Skurkegunner. Bad guys use the AK. Hun tar til PUBG, for det alle bad. Ja, det bad guys. Er det noe fett skot, ser jeg? En tank. Den ikke aktiv. Oi, det mat i MS. Jeg er klar til teltet. Nei, jeg tenner meg med skudd i holdet. Klart venstre. Vet vi at han ikke er infektet da? Spørsmål? Ja, det ikke den døving? Ja, det jo han du må følge oss til. Ja. Ja, men det ligger jo flere døvinger her. Ja, det sikkert de der, ja, det de der stakkarsene ved headshot da. Da tester han da. Ok, let's go right. Suvi ned for hver runde. Go. Ja, ja. Ja, det er bra. Det var litt tomt. Ok. Dere hører det her, ikke sant? Mhm. Har du blitt murdered? Bogey. Gjør det? Neutralisert. Han tror det ikke var mulig å save. Good job. Let's move on. Emotion detector, han ble plutselig blå nå. Selvfølgelig må det være russere. Selvfølgelig må det være russere. Hva skjer, gutter? Talk to me. Down. Neutral. No, we didn't make it. The hostages are dead here. Alright. Let's move on, boys. Fuck. Get to the tower! Whoa, ikke press deg frem da! Åh, sorry, jeg trodde ikke jeg stod i veien. Anyway. Ja. Jeg er rett bak deg. Har flere med? Jeg
gunner du har oppe. Спасибо, спасибо, до свидания, motherfucker. Han er øverst I den midterste containeren etter en mann. Nice. Oh, what the fuck? Det var en til deg. Rett på høyre siden med. Still alive? Ja. Yeah. He's not. Står en hostage ned I midten. Thank God you're here! Nice. I'm going to wait here until we're finished with it. Okay. I see a dying here, but I don't see any bogey. Vet du penger på at de I konteineren her, med gutta? Nede. One last person. Clear. Den safety vesten hans... Gjorde ikke mye forskjell. Takk nok, boys. Nede. Clear. Clear. All clear. All clear. Går tilbake for han hostage-fien vår. Bør han gå opp der? Sikta det jo sånn skittent. Ja, nå må du slutte å søke på bordet med det.
se noe nå. I know the way. Destroy oil refinery. Oh. I'm on test, system charges, automated device. Man setter på dobbelt tapp J når du kommer ned på bakken igjen. Så ser du hvor du skal plassere nye vans. Her kommer til å være mye helvete. Kan vi sprenge alt dette? Jo. Jeg har ingen heat signatures annet enn tre flammer. We're good to go, boys. Ja, starter vi fra venstre, eller? Ja, ja. Starter på venstre. Bygger til venstre med to piper. Bare scope, ja. Fann, jeg sikker. Hvor scope mitt? Har du mistet det igjen, Tenmann? Wow! What the fuck? Slapp av, slapp av, slapp av. Sylling, kom deg fort ned derifra. Kom deg fort ned derifra. Er du så tung? Yes, ja. Got too much ammo, boys. Jeg skvatter så skikkelig. I know how you feel, bro. I got the spot. I got the spot. First demo charge. Blaze. How secure? Oh, I found no incendiary grenades. What the fuck was that? Flit, take it out! Let me come out! Let me come out! Let's take this fucker. Can we put the bomb in here, or? Nei, du kan gå inn der. I'm not going in there. Closing the door. Ja, da var missionen ferdig. Da er det bare å dreie meg igjen, gutta. I'm putting it down. Det er ikke noe skilt der, Tenmann. Ikke? Nei, jeg ser ikke noe. Bak oksygen-tanken. Nei, Tenmann, det er ikke noe bak oksygen-tanken. Oh, fuck, we got zombies! Ja, ja, vi kommer, vi kommer, vi kommer. Vi har sett oss, de er midt på plassen der borte. Ja, ser de. Skal jeg plukke? Let's sneak around. Ja, har du lyst til å nade det? Det blir helt sikkert nok kaos. Ok, let's push. Nei. Hopper. Øre, øre, øre. Hvor da, hvor da? Ja, da har du. Spannet på meg! Ja, that's what I do, bra! Vi må få satt ned til. What the fuck, altså, gå ned. Bogus. East. Hva faen var det for noe? Jeg kommer til dere. Ja, hvordan går det? Gutta? Jeg reloader. Here he comes to save the day. Bad move. In the middle of three guys. Satt ned? Nei, jeg kom for å hjelpe deg, gutta.
Ja, men då blir jag med då. Där är bomba och planta. Ready to go. Reload it. Det er bare den intellingen da, finner du den? Ja. Får gå... Er den garantert fort inn der enn kontorkomplekset? Jo. Let's move out. Så ikke ut som det kommer mindre fuckers. Runner behind us. Det har toxiling, det var et low score, ass. Reload it. Let's move. And kjør på. Gå mot byggen inn. Jeg må bare treate jeg ble skadet. Det ikke noe vits å sprenge dette stedet etterpå, for å si det sånn. Åh, jumper! Hent plass til høyre, høyre, høyre. Jeg tar hent til. Pass i inngangen. Hvem har du tørst opp da? Ja. All the zombies down there. Er du klare? Jeg er klar. Har du tørst opp? Tørst opp. 3, 2, 1, go! What the fuck? Nei, legg meg ned og kryp litt tilbake her, altså. The nuclear explosion? Now that's what I call an explosion! Outpost 31, seek and destroy. Collected, a small Spetsnaz unit is conducting a recon operation on Outpost 31. HQ is able to pick up brief enemy radio chatter. It is confirmed Spetsnaz recon unit has come into contact with the infected and taken casualties. All Spetsnaz are believed to be infected and assimilation process has begun. Secure Outpost 31, burn all infected enemy units. Burn all infected. 7 infected bodies. Burn. Det var et blått lys på han. Åh, fy faen! Oi, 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 oi. Kusak Transport Sorcerer.
What you want, motherfucker? Yeah, you better run. Focus on the task ahead, boys. Go. Start to venstre, as usual. Burr. Jeg ser ikke noe. Nei, ikke. Jeg hyllet et eller annet her nå. Brr. Det er jo ikke den beste lyden her. Ser du det, Lars? You need to lighten up. Destroy all hostiles. Det det vi best kan ta. Alien arrival. Bare move on, eller? Bare kjøre på? Hva er det vi skal gjøre, liksom? Det er jo tanser der borte. Share to get the brace yourselves. Shake. Nei, jeg skal ikke stå i nærheten av de tanksene i hvert fall. Nei, det skal ikke heller. Jeg passer på sidene, gutta. Det er en gitt kjøp på midten. Hva som skjedde deg? Jeg er også deg. Lars, la oss se om du får opp Tenmann. Se om du får opp Tenmann. Det kommer en mot Tenmann rett på høyre. Takk Lars, du redder meg. Nei, det er ikke det. Jeg må hjelpe deg. Ja, tenksten er loss nå, altså. Reloader, also reloader. What the fuck?
hvorfor ligger jeg sidelæns? Ja, det hadde jeg også gjort hvis det var han. He got owned. I'm sorry guys. It was always gonna be this way. We can't let the entity endure. Gutta, det var nok meg. Jeg trodde jeg kastet en lightstick. Som ikke var lightstick? Det kan hende. Jeg vil ha meg flytet der. Det var egentlig ikke helt meningen. Jeg tror det midt I trynet, Lars. Bare dusj! Åh, ja, ja. I know. I'm sorry.